must be some kind of way out of here. Say the Joker to the thief. There's too much confusion. I can't get no relief. Tarjei, nice to meet you. Nice to meet you. Eric. Nice to meet you. Nice and you're all dressed up in, you got kind of harnesses on and a crazy hat. Yeah. What is it that you're about to do? Something crazy, I think. Which is? Skydiving. You're going yeah. Skydiving, yeah, okay. Skydiving. Well, that seems like a fairly good idea. I mean, yeah. You have got a beautiful day and got some light winds and some blue skies. Whose idea was this? It's mine. 100% me. Yeah. And are you a willing participant or? Yeah, after a while, yeah. Oh, not in the beginning, but yeah. Since it's a nice weather and stuff, it yeah, is. Maybe. And you've already made three jumps of yourself? Yeah. Okay, and but this is your first ever skydive? Yeah. Okay, no, there was a butt there. There was a butt. But I haven't had any freefall yet, you know. No reason to get excited. The thief in kind is bold. There are many here among us who feel that life is but a joke. But you and I, we've been through that. And this is not our fate. So let us start talking falsely now. The hour's getting late. Hey! Føles det nå? Føles veldig godt. Etter 45 sekunder frifall, som føles som 5 sekunder eller noe. 50 sekunder frifall, tror jeg faktisk. Jo, ja. Nei, så det var herlig. Disse gutta boys her. Nei, det var piloten vår. Ja, perfekt. Perfekt. Det var fantastisk. Ligge der og se utover. Kjenne bare... Ble overrasket hvor sterk vinden var oppe der. Så er det så herlig når du slipper parachuten. Faller skjermen ut. Da er det helt rolig, og du bare kan kruse ned og kose deg. Så deilig. God start på dagen. Den dro ned hardt på venstre, så bare du så liksom fallskjermen nesten ned for deg, vet du. Det var egentlig en skuplass, synes jeg. Men det var moro. God hjemfortelling. Ja, hei hei. Nå er vi på årets første dag. Paddedag på New Zealand. Etter mange dager på Nordøya. Der vi lurte lenge på hva vi skulle gjøre, og egentlig ikke fikk gjort noen ting. Så dro hun til Sørøy, og i går så hoppet litt i fallskjerm og koset seg litt og sånne ting. Men i dag er turen for kommet for å sette armene litt i bevegelse. Jeg kjøpte inn all verdens i dag, har vi ikke det, Tarjei? Hæ? Jeg kjøpte inn all verdens med godsaker. Jo, flesk, ris. Kaffe, spaghetti, masse brødskiver. Og et par øl. Noen øl som vi skal kose oss med. Og her ser dere stranda, der vi skal kose oss.
her ved bånd av breen Fox, som strekker seg opp mot New Zealands høyeste fjell, Mount Cook. En annen bre som også ligger i området her heter Franz Josef, og det, disse to breene er en av få breer i verden som faktisk øker hvert år. I tillegg så grenser det ned mot regnskogen, noe som er særdeles spesielt. Så i dag er dagen dedikert til isklatring, og endelig har vi fått tak i litt tøft utstyr. Nå føler vi oss jævla kjønne. Vi er klare for litt show, litt action, ta noen kule bilder. Så bjæsj. Passer vel bedre til fisketur og kaffe enn snus. Den har vi kjøpt i Nelsen. Kom over en plass da, vet du. Der solgte de snus. Som jeg var fornøyde med. Kjøpte et par bøkser. Som nå. Bare på bakgrunnen av dritten. Så kan jeg få lagt den i leppa. Og leke som om jeg er han godast venn Lars. På fisketur. Møppå. For i dag så skal Erik og meg kjøre en liten parodi på Bård og Lars. Jeg vet ikke helt hvordan vi gjør det, men det vi tida viser. Vi har i hvert fall funnet vår lille elv, men vi har ikke sett noen fisk. Nå har jeg fått en liten tønne her. Så er det bare å si... Skitt fiske! Stemningen. Nå er han stressa. Her står det svart på hvitt at Svenstren skal hoppe snart. Grøn!